Da skal vi se på tierpotens andre del. De oppgavene lagde jeg litt senere. Og første oppgaven skriver disse tallene som tierpotenser. 100 000, 100 og 10 milliarder. Potenser. Del 2. Tusen, det er 10 i femte. B, 100, det er 10 i andre. Og C, 10 milliarder, er 10 i tiende. Oppgave 2. Skriv verdien til disse tierpotensene. Ja, det må vi skrive dem som tall. A, 10 i fjerde, det er 10.000, B, 10 i åttende, det er vel 100 millioner, og C, 10 i nullte, det er en definisjon. Det er sånn at 10 i nullte, jeg har forklart tidligere hvorfor en potens i nullte er 3. Forklar hvordan du ved å se på tallet 10 millioner kan se med en gang hvilken eksponent 10-potensen til dette tallet har. Det er jo fordi antall nuller forteller hva eksponenten skal være. Antall nuller forteller hva eksponenten skal være. Oppgave 4. Prøv å huske disse spesielle navnene som brukes for store tall. Skriv hvilke tall de står for, helst uten å se i læreboka. Spørs om jeg klarer det. Mega. Det betyr million. B, kilo. Det betyr 1000. Så kommer vi til giga. Det betyr milliard. Det brukes en del i data, i sammenheng med data og lagring av ting. Gigabyte. Og tera med en her, det betyr da billion. Du kan jo også skrive 10 potenser for det her. 10 i sjette, 10 i tredje, 10 i niende og 10 i tolvte. Så kan vi gå til neste side. Skriv disse tallene på standardform, 235.000, og oppgave 5. Det er jo 2,35 ganger 10, og så teller man seg fra bak i tallet, altså 1, 2, 3, 4, 5. Hvor mange plasser ble komma i flyttet? Det blir 2,35 ganger 10 i femte, B. 632 i 6,32 ganger 10 i andre. C, 4500, det er 4,5 ganger 10 i tredje. Og litt dårlig tretall der, sånn. Og så på D, 28000, det er 2,8 ganger 10 i fjerde. Så, det var det. Hvilke tall kan man skrive disse tallene på standardform om til? På oppgave 6, ja, da går vi andre veien igjen. A. 4,23 ganger 10 i tredje. Sånn.
4230 B. 10-5. Det er jo 100.000 her. Så da får vi 588.000. C. 3,9 ganger 10 i fjerde, det er 39.000. Ok, det var oppgave 6, så er det oppgave 7. Målenheten for elektrisk strøm er om hvor mange elektroner som passerer et punkt i ledningen hvert sekund. 1 ampere, 1 A, er om lag 6,24 ganger 10 i 18 elektroner. Skriv dette tallet på vanlig form. 6, og så skal det være fra to tallet. 2, 4, da har vi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Og sånn ser det tallet ut. Det er ganske mange nuller i det tallet. Det kontrolleres, da har vi 3, 6, 9, 12, 15 og 18 frem dit til der det står 6,24. Ok. Hva er vitsen med å bruke standardform når man skriver store tall? Ja, vitsen med det er jo at det skal ta mindre plass. Det tar mindre plass. Og når det er sånne store tall som det her, så er det mer oversiktlig. Mer oversiktlig. En tall med masse eller mange nuller. Det er grunnen. Det finnes jo standardform med minus som eksponent, men vi kommer ikke bort i det. Det var ikke tatt opp i boka. Det kan jo hende at dere siden får bruk for det, men vi skal ikke komme inn på det her. Ok, det var de oppgavene. Takk for oppmerksomheten.